Så jævlig, vet du. Merker du noe allerede, eller? Spise ghost pepper. Verdens sterkeste chili. Få se på tårene på hendene dine. Har du svelget igjen? Ja. Det var faktisk noe som var sterkt. Jeg tror det var sånn. Fy faen. Ja, det går bra. Det er så mye som jeg trodde det skulle ha. Men jeg merker at jeg blir fucka i hul, liksom. Se meg mer. Du svelger igjen. Hva ser du til øynene, altså? Du svelger igjen alt for fort. Du skulle tygge mer på den. Nei, du gæren, bare vent. Se, han skjelver rundt kjeftene. Hva? Fy faen. Filmer du, Thomas, så stopper jeg. Ja, filmer jeg. Gjør det. Griner du, eller? Nei, se på meg. Se på meg, PF. Se på meg. Er det sterkt, PF? Ja, det er sterkt. Det må også være jævlig som jeg trodde skulle være, faktisk. Er det sterkt, PF? Ja, ja, ja. Ja, nå må jeg dårlig, da. Jeg bare drikk. Herregud. Skal du ha en te?